Noen ganger går ikke alt som planlagt, og du har av en eller annen grunn avbrutt utdanningen din. Det kan være at noe har skjedd i familien, du har flyttet, blitt syk, eller rett og slett mistet motivasjonen. Mange har vært i samme situasjon, men funnet sin vei videre. Hva kan du gjøre nå? Kanskje et år uten eksamen? På folkehøyskole? Eller hva med et mellomår med reise eller andre ting? Eller du kan få deg jobb. All erfaring er nyttig og viktig for det du skal gjøre videre. Er du klar for å gå tilbake til skolen? Spør om hjelp til å fullføre utdanningen. Kanskje mangler du bare noen fag? Ikke gi opp. Det viktigste er å fullføre noe. Hvordan kan du best fortsette på utdanningen din? Se mer på utdanning.no.